speiding er at jeg får prøve mye nytt sammen med bra folk. Det beste med speider er å være med på masse artige aktiviteter og se mestring blant små speidere som jeg er leder for, og se at de trives også med å være speider. Jeg synes det er veldig gøy å ha frihet til å kunne finne på masse rare ting, og også være sammen med andre som liker å ta initiativ og finne på mye gøy. Det beste med speiding er at jeg får være en del av verdens største vennegjeng. Det beste med speiding er at jeg får drive med det jeg liker aller best, sammen med de menneskene jeg liker aller mest.